Jeg har jobbet med å lage jaktfilmer i mange år, og filme andre jegere. Det har vært en spennende jobb, men i den filmen her så har jeg prøvd noe nytt, og det er å filme meg selv på jakt. Det har vært et eventyr å kunne tilbringe så mye tid i et av Norges beste hjorteterreng, og som dere ser så har jeg jo hatt vanvittig mange rå opplevelser.